Den hvite boksen på bildet inneholder en helt typisk piratsender. En HF-65 fra Jostikit i Danmark. Og som du ser så viser standbølgemeteret et veldig bra standbølgeforhold. Her er tre radiopirater samlet i studio på Byhaugen. Studio til Siddes Radio og Happy Radio. Her er Ola på besøk og spiller inn et av de programmene han ofte sendte ifra grisehuset sitt på Hommerstokk. Studio ble brukt til innspilling av alle de sendingene som gikk på Siddes Radio i høsten 1981. Her er Knut Johan Riis, Radio Koma, på besøk i studio og spiller inn sitt program. Det ble sendt mye ifra Byfjorden. Her er det Robin Kirkhus og Sveinung Sunde som sender programmer som allerede er innspilt på kassettbånd. Dette er grisehuset til Ola. Til venstre i bildet er det Bjørnar Burk Stangeland, gammel god radiopirat. Grisehuset piratradiosender var en HF-65, det er også en Jostikit-sender. Her er Radio Koma i sitt studio på Byhaugen. Han hadde en kraftig sender, en 5 watter, som fungerte veldig bra. Med 5 watt ifra Byhaugen så dekte du hele Stavanger. Her er Svein Handeland i ferd med å justere senderen til Radio Koma. Radio Koma er altså, som tidligere sagt, Knut Johan Riis. Her en piratsending ifra Byhaugen. Det var et forferdelig rotete studio. Det var en stor, stor fest under sending, men programmet var på bånd, så ingen fikk jo oppleve egentlig så mye av festen. Her er jeg i studio. Et relativt bra studioutstyr. Og her er Norsk Fargeradio, Ove, i sitt piratstudio. Bildet er arrangert, da ble ikke drukket sprit under sending. Det ble leget et lokale for Radio og TV-Ekspressen, og der ble det drevet mye kampanjer mot NRK-monopolet. Det ble utgitt denne avisen, Radio og TV-Ekspressen. Ansvarlig redaktør for den var Rolf Pedersen. Avisen var bra den, og bidro til kampen mot NRK-monopolet. Folkeaksjon Fri Radio sto også på stand, og her er det Anders Kirkhus som står på stand mot NRK-monopolet og for nærradioen.